Norge har en av verdens beste helsetjenester, og det samsvarer godt med målsettingen om å levere en fremragende helsetjeneste til befolkningen. Nylig behandlet styret i Helse Midt-Norge regional utviklingsplan, som nå skal ut på høring. Planen setter retning for de veivalgene vi skal gjøre de neste 4 årene, og med blikk på de neste 15. Det skjer store endringer i samfunnet som krever at vi finner nye løsninger for å sikre vår felles helsetjeneste. Ungdommen flytter inn til byene, mens de eldre blir igjen på bygdene. Det blir flere eldre og forholdsvis færre i arbeidsfør alder, noe som gir økt konkurranse for å sikre kompetanse og personell. De medisinske mulighetene øker, og forventningene til den offentlige helsetjenesten tilsvarende. Samtidig må vi innrette oss på at statens inntekter blir mindre i fortsettelsen. Vi har et fantastisk godt utgangspunkt for å klare disse utfordringene, men det vil kreve samarbeid og engasjement. Derfor er høringen vi nå inviterer til viktig. De endringene vi står foran vil kreve at nye yrkesgrupper begynner å arbeide i helsetjenesten. Utdanningsløpene må tilpasses en ny virkelighet. Langt flere konsultasjoner bør være digitale. Kunstig intelligens, automatisering, robotteknologi må tas i bruk i større grad. Og vi må utnytte helseplattformen til å utvikle gode pasientforløp som gir mindre ressursbruk. Vi skal også være en del av løsningen på klimautfordringene verden preges av, og økonomisk bærekraft er en forutsetning for å lykkes. Kvalitet og pasientsikkerhet må veie tyngst i prioriteringene for en likeverdig helsetjeneste. Alle pasientgrupper skal oppleve at prioritering er uavhengig av diagnose. Jeg anbefaler at du leser utkastet til regional utviklingsplan, og gi oss gjerne tilbakemeldinger. Takk.